Bandet her har satt sammen 5 låter. Jeg vil at dere skal skrive ned låttitlene. Og Eirik Kiel Saga, hva har dere funnet på i dag? I dag er tema rett og slett Rammstein spiller norske viser. Oi, oi, oi. Rammstein spiller norske viser. Oi, oi, oi. Så da er det bare å spenne seg fast og håpe på det beste. Stilig. Ja, det sier du nå. Og så gjenstår det å se. Okay. Det er bare å spenne seg fast. Medlin, den låter sånn her. Ja. Ja, den heter Ja. Alt for moderne. Ok, da får dere nesten snu papiret. Ja, ikke sant, det er det den heter. Men jeg lurer på, hva har dere skrevet på første der? Jeg blandet sammen, jeg skrev Blå salme, men det er jo ikke den. For det er jo, Hans Marius, det var jo... Det er altså vår beste dag. Vår beste dag. Og så har dere... jeg ser virkelig... Nei, det er et eller annet sted her, så står det sommernatt ved fjorden. Ja, ved fjorden. Det er helt riktig. Nummer 3 har dere blank, og dere har skrevet Herborg. Ja, evig eies kun. Et dårlig rykte. Et dårlig rykte, Henning Kvitnes. Riktig. 4, der har begge Eggser. Og så... På slutten så skrev du fort. Ja, kjærlighetsvisa. Kjærlighetsvisa, det er helt riktig. Og her betyr det da at dere får jo 1, 2, 3. Og her er det full pott. 1, 2, 3, 4, 5. Og da er stillingen 8, 6! Yes! Ja, hva er det sikkert?